Ankommet Tommys Minde i Danmark. Hvor de skal sove i natt. Sove til i morgen. Er du fornøyd? Det er deilig. Er du fornøyd? Ja. Elliot? Elliot! Er du fornøyd? Nei. Ja, så bra! Å, det er gøy! Det er så stas! Så nå har de fått vann, kraftfôr, mæsj og høy. Da får de sove. Er du klar for å legge deg, Elliot? Vi har kjørt et stykke nedover i Tyskland og hatt litt mer spenning enn vi foretrekker. Ruta foran på hengeren har knust, så vi har nettopp stoppet og rivet ut resten av glasskåret og teipet igjen det vi fikk til. Det virker som at det har gått bra med hestene. Vi har fått ut det vi kunne finne av glasskåret i hengeren. Og håper de ikke har spist noe. Nei, håper vi har vært veldig heldige. Men vi følger nøye med på de og sjekker de oftere enn vi ville gjort ellers. Ja, hengeren rakk å bli 2 dager gammel før noe ble det bra. Og vi vet ikke helt hva som har skjedd, vi ser til teipen. Men den var i hvert fall vidåpen, og det var god lufting inn til de en stund før vi innså hva det var som hadde skjedd. Vi så de egentlig bare på kamera, at de begynte å... At de så som forskrekka, vet du. Ja. Men nå har vi i hvert fall fått teipa igjen, og så...
Og vi tømmer hele hengeren når vi kommer frem til der vi skal sove og se hva vi får gjort med det. Nå har vi sovet en natt i Tyskland. Vi skal ha bandasjert hestene. De har spist frokost. Holder på å spise opp mersen sin nå. Så skal vi bare leie de litt rundt i ridehuset før vi kjører videre til Ungarn. Og siste etappe. Er du klar, Lily? Ja. Er dere klare nå, du og Toddy? Ja. Er du klar, Elliot? Ja! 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 Da har vi endelig krysset grensa inn til Ungarn, og passeringen gikk greit. Mye lettere enn forventet. Det var ikke noe å grue seg til. Så da er vi snart i Budapest. Vi har vel litt under 2 timer igjen. Så vi tar hestene og rører litt på de og setter dem på stallen. Og så skal vi hjem, endelig, og legge oss og sove. Og så skal vi dra og teste oss 2 ganger for å slippe ut av karantenen. Forhåpentligvis. Så er vi 2 frie mennesker igjen. Ja, så det gleder vi oss til. Tilbake på den vanlige stallen vår i Budapest og skal ha første voltigetrening siden vi var i Norge. Yay. Så det blir gøy. Så håper vi hestene husker hva de skal. Toddy ser i hvert fall klar ut. Gleder seg. Ja. Det er, nå er klokka 7 og det er 29 varmegrader. Mm-hmm. Så det er ganske hett. Så vi må vente til veldig sent med å trene. Ja. Så det, så blir det. Nå tar vi dere med på en voltigetrening. Dette er den første de går i det nye ridehuset. Noddy har jo vært her før, men Toddy har aldri vært her før. Vi har hatt hesten en stund nå, men vi bruker fortsatt voltigetreningene fortsatt på å vende dem til flere og flere øvelser. Og bruker veldig mye tid på grunnarbeid i treninga, hvor hovedfokuset er at de skal føle seg trygge. Og føle at de vet hva de går til for hver trening. Toddy, som er den brune hesten som vi ser på nå, han har tatt voltige veldig fort, han er sterk og han går stabilt til longen, men han mangler rett og slett selvtillit rundt de nye tingene. Så han kjører vi nå gjennom masse obligatorisk, som han har blitt veldig trygg på, og så tar vi innslag og kyrøvelser innimellom. Det har gjort at han nå er veldig trygg på jobben sin, og tenker veldig mye mindre på hva voltigeøren gjør, og er mer og mer på jobb. Så vi er opptatt av at han skal fortsette å føle den tryggheten selv om øvelsene blir mer avansert. Så med Toddy så har taktikken hele tiden vært å ta 2 skritt frem og 1 tilbake. Noddy, som er den røde hesten vår, han manglet egentlig mer styrke enn selvtillit da vi startet med han, men han har utviklet seg veldig mye i sommer. På den treningen her gjør vi faktisk hans første opphopp, som man kan se her nå. Og til å være en leken og ganske morsom hest, så var den reaksjonen veldig fin.
Han har heller ikke hoppet så veldig mye av i galopp før, men det gjorde vi i den treningen her, og det tok han med knusende ro. Han går egentlig stabilt alle obligatoriske øvelsene, men vi har valgt å fortsette å fokusere på de, fordi han trenger mer styrke. Slik at vi vil liksom ikke at han skal føle at voltige er det tyngste han gjør, det skal være lett. Så siden han er mindre følsom og mye latere enn Toddy, har vi rett og slett fått to helt motsatte hester, men det gjør det jo bare enda morsommere å prøve å jobbe de mot samme mål. Voltigetrening siden vi kom tilbake, og begge hestene oppførte seg veldig pent, så det var en veldig god trening. Det var veldig flinke. Så da håper vi at dere likte vloggen vår, og så må dere følge Volting Oslo her. Og hvis det er noe spesielt innhold dere vil ha i neste vlogg, så må dere gjerne kommentere det. Ja. Så ses vi i neste vlogg. Ha det!